Hei, jeg heter Endre Aaen. Jeg jobber for Frøya kommune og er viaingeniør for plan, miljø og forvaltning. Min arbeidsoppgave er oppfølging av privat avløp. Det betyr at jeg er forurensningsmyndighet og ansvarlig for å følge opp alt det som har med privat avløp å gjøre. Arbeidshverdagen min går ut på å behandle søknader om utslipp. Da får jeg ofte inn en søknad der de ønsker utslipp eksempel fra et avløpsanlegg. Da er jeg ofte ute på befaring for å gjøre en vurdering av hvor det utslippet her skal skje, om det er godkjent, og vil da normalt gi beskjed tilbake om de får lov å ha det utslippet her, eller om de må gjøre tiltak for å få godkjent det. Jeg er også ansvarlig for gjennomføring av tilsyn av private og kommunale avløpsanlegg på Frøya. Når jeg går på tilsyn, så sjekker jeg om anlegget er intakt, og om utslippet som skjer derifra er av tilstrekkelig kvalitet. Hvis jeg oppdager at det er mye forurensning rundt i området, så kan det at de her blir fulgt opp som en ulovlighet. Andre ting jeg gjør, det er oppfølging av ulovlige utslipp. Da er det ofte at vi får et tips fra publikum om at det skjer et kloakkutslipp. Da går vi da på befaring og observerer utslippet, finner ut hvor det kommer fra, og så følger vi det her opp med å pålegge dem som har utslippet med å rydde opp. Det jeg liker best med jobben min er at jeg har vært ut og brukt kroppen fysisk, samtidig som jeg gjør et viktig arbeid for miljøet.